Jeg synes ikke at det er så stimulerende å lese framfor et Allgemeine Zeitung som det. Jeg synes før tidligere så var det å lese framfor et Allgemeine Zeitung var liksom som å bli tatt opp i en divisjon. Det var som å ta steget fra eliteserien opp i Premier League liksom. Mm. Her var det fanken med folk som kunne tenke. Her må du henge med gutte, svingende gutt liksom. Mens nå så synes jeg at det blir stadig mer uinteressant og stadig mer radikalt. Og den radikalismen gir seg utslag i at Miljøpartiet De Grønne er nå det største partiet i Tyskland, og MDG i Tyskland er et radikalt parti. Man må tenke på at dette er et parti som hadde sin opprinnelse i Baden-Württemberg blant pedofile, der en av deres første, liksom, i deres første plattform, så var det at man ville avkriminalisere sex mellom voksne og barn. I alle dager. Så liksom, dette er, det er et parti som springer ut av en tysk kontekst som også er urovekkende på mange måter. De grønne i Tyskland er ganske autoritære. Men de er også ekstremt observant på nynazisme og hele den pakka der. Ja, ja. Men det er også som Churchill sa, at, liksom, at hvis nazistene noen gang kommer tilbake, så kommer de til å kalle seg antinazister. Antinazister, ja. Nå sier jeg ikke at de grønne er nazistiske på noen så helst måte. Jeg bare sier at jeg tror ikke at et parti som De Grønne kunne blitt det største i Tyskland i med om det var en fungerende offentlighet. Mm. Fordi det er et ganske radikalt fløyparti. Hvordan de ble størst, man har ikke, du må faktisk så langt tilbake sånn, til mellomkrigstiden for å se et parti komme mer eller mindre ut av intet og ta over hele Smøla. Nå er det jo sånn at de er 1 prosentpoeng større enn CDU på Poll & Polls, men en overraskende reise på mange måter. Kunne du prøve å wrap opp Magdeburg-Tyskland-kapitlet nå med, og det er litt interessant det som skjedde i 2015, da migrasjonskrisen kom. Og et, skal vi si, Tysklands liksom idealistiske selvbilde kolliderer da liksom mer eller mindre fullstendig med liksom virkeligheten som kommer inn der. Det som skjer i 2015 er, det er kanskje litt vulgært sagt, så er det The Anywhere's triumf. Pew, som er det store meningsmålingsinstituttet, har i lang tid målt vilje til å ta imot innvandrere i ulike europeiske land, eller innvandringsskepsis. Og det man fant forut for migrasjonskrisen var at et flertall av tyskere ønsket enten færre eller ikke flere innvandrere. Det var liksom antallet tyskere som ønsket flere migranter var forsvinnende lite, under 10%. Men de under 10%-ene fikk virkelig sine drømmer hørt i 2015, da det kommer over 1 million migranter i løpet av et år. Og bare for å sette det i kontekst, hvis alle disse menneskene slo seg ned på en slette, så ville de være Tysklands fjerde største by. Etter Hamburg, Berlin og München, så ville de være med 1 million verden, den fjerde største byen i hele Tyskland. Så det er en stor endring, ikke sant? Men saken er at i ordskiftet, og jeg ser en del på tyske debatter, så vant det perspektivet, uten noe bevis om at disse karavanene migranter bestod nesten utelukkende av hjernekirurger, IT-ingeniører og sykepleiere. Så man overbeviste seg selv om at dette her var mennesker som kom til å finne sin plass i den tyske arbeidsstokken. Og i noen grad så har nok det funnet sted, men til en viss kulturell pris, det så man i forbindelse året etter, så har man da nyttårsfeiring i Köln. En masse damer blir voldtatt og seksuelt forgrepet seg på. Politiet bare dekker det opp, bare skamløst, bare dekker det opp, rapporterer det ikke, og så slipper det ut i mediene, sosiale medier, og så kan det ikke dekke over lenger, og så må de ta tur med det. Og så tenker du at ja, men da må det i alle fall føre til en motreaksjon. Altså at man på en eller annen måte sier, dette kan ikke skje igjen, vi kan ikke gjøre dette igjen. Men det kom ikke. Så Tyskland er fullt ut i stand til å gjøre dette en gang til. Og da serverer man også bare en smash til liksom nynazister og på en måte hva de kan finne på å kapitalisere på disse hendelsene her. Da. Ja, men ikke sant, der har du en stor forskjell mellom et land som Norge og et land som Tyskland, ikke sant? Eller Norge, Danmark, Nederland, you name it, så er det sånn at i de fleste av disse landene så har man valgt å forholde seg til den nye høyresiden. For dette blir for vanskelig å danne koalisjoner uten hvis man skal bare ta et FRP eller et Dansk Folkeparti eller et PVV ut av regnestykket. Mm. Og så lenge de ikke er forbudt det, så som enten som støtteparti eller som noe annet. Og så er det en tro på at makten vil virke oppdragende på dem. Og jeg tror at de fleste vil si at FRP er et eksempel på det. Det var ikke farlig for Norge. Mm. Mens i Tyskland så har man, og til dels i Sverige, så har man bestemt seg for at disse menneskene skal skives ut i det ytterste mørket. Problemet er veldig lite hvis dette er et parti med 5% oppslutning. Men hva om de har 20%?
eller 30%. Mm. Og det den, det der de setter seg, redd for i Tyskland, det at etter hvert så kommer, som man har sett i Sverige også, at stadig flere av borgerne sier, vet du hva, jeg gir blanke i hva SVT måtte mene om dette partiet. Mm. Jeg mener at de har rett i noe som viktig, og derfor kommer jeg til å stemme på dem. Mens i Tyskland så har man da gått enda lengre enn i Danmark, nei, enn i Sverige, med å kriminalisere det å være konservativ. Så det som skjedde i Tyskland, snarere enn at når Boto Strauss skriver sitt essay om, om en tiltagende bukkesang, i stedet for å føre til at man tar et fot i bakken og spør om tysk kultur og tysk historie, så, så ender det opp med at man mistenkeliggjør konservatisme. Så meningskorridøren blir enda snevrere på grunn av at konservative er nå også utenfor. Og det finnes noen ting som er utenfor. Nazister, finnes ingen plass for nazister i ordskiftet. Finnes ingen plass for rasister i ordskiftet. Jeg helt med på det. Mm. Men saken at hvis man skal gjøre dette en politisk kamp der man forsøker å utvide disse begrepene så man kan inkludere folk som ikke er nazister i nazibetegnelsen og folk som ikke er rasister i rasismebetegnelsen, og dette ender opp med å omfatte en ganske stor andel av befolkningen, så det trolig uklokt på lengre sikt. Og der står man nå i Tyskland, der man forsøker å undertrykke dette i håp om at det kommer til å bli borte, mens jeg tror, i likhet med deg, at neste gang det blir en krise, og det kommer til å bli en ny krise. Vi vet jo ikke hva det kommer til å være, men det bare sånn menneskeheten at vi styrter oss ut i en ny krise hele tiden. Så vil de da fremstå som alternative, de som ikke var med på det. For det virker jo som de andre partiene, når du ser på valgdebatten der, så virker det som at de alle sammen er medlem av det samme parti, at det klassefest, der de konkurrerer og snakker pent om hverandre. Mm. Det ene som man kan snakke stygt om er Venstre-sosialistene og AFD. Og det tror jeg er uklokt på lengre sikt, men det er en del av den arven etter Angela Merkel. Mm. Ja, det, kan du ikke se det også litt på sånne politiske, alle partiene vi har i Norge, at det er jo, spør du en mann i gata, kan du fortelle meg forskjellen på disse partiene her? Da tar du hele sentrum og litt av venstresiden. Og jeg kan sikkert si at altså, hvem greier å skille liksom, AP-politikk fra høyrepolitikk i disse dager? Og sånt, og det er jo det er ikke lett å forstå hvor tett politikken og partiene er kommet på hverandre, og hvor, spesielt som du nevnte Sverige her, hvor man skyver da ut Jimmy Åkesson helt ut på sidelinjen der, og som da bare viser seg å være en ordentlig skivebom og gi han bare enda mer support da. Ja, absolutt, og jeg tror at liksom noe av forklaringen på det som skjer i 2010-årene, altså 2010-2020, er at velgerne i stadig større grad i mange europeiske land står fullstendig fremmedgjorte overfor det politiske systemet, som de ikke opplever at de påvirker på noen meningsfullt måte, på grunn av at når vi har valg, så kan SV love et eller annet som du gjerne vil ha, og så stemmer du på SV, og så får SV, kommer SV i regjering, og så får du ikke det du gjerne vil ha. Liksom, mange stemte på FRP og trodde de ville få en streng innvandringspolitikk. De fikk akkurat den samme innvandringspolitikken, så de ville fått om det og stemt på Arbeiderpartiet. Ja, ikke sant? Og det tror jeg at fører til disse overraskelsene, disse at elektoratet sparker bakut. De sparker bakut i forhold til Brexit. De sparker bakut da Macron måtte gå opp imot Marine Le Pen, at Marine Le Pen skulle være et alternativ. Hun er ganske nasjonalkonservativ. Mm. Og det ser vi også i tyske delstatsvalg, der de store partiene blir straffet og straffet og straffet, og folk stemmer på mye mer radikale partier. Og det var det som var poenget mitt med MDG i Tyskland, er at jeg tror at det er et sykdomstegn ved det tyske demokratiet, at så mange presumptivt oppegående velgere velger å stemme på dette partiet som det største partiet i Tyskland, vitende om at de har tenkt å rasere den tyske økonomien for et eller annet grønt mål, men de er villige til å gjøre det. Spesielt, veldig, veldig spesielt. Og det jeg tror at det som skal, hvis det skal finnes noen frelse for Europa, så må politikken på en eller annen måte bedre reflektere velgernes preferanser. Og jeg tror at innvandring har blitt det store samlingspunktet for veldig mye politisk debatt på høyresiden, nettopp på grunn av at det er der det er med skrikende distanse mellom virkeligheten og hva folk har etterspurt. Liksom folk har stemt på innvandringskritiske partier i 10 år og bare fått mer og mer og mer og mer og mer innvandring, og så sier de at
ja, men dette går skikkelig bra, se hvor utrolig kulturelt berikende det er. Det er ikke noen store problemer. Det er høyere ekstreme som er det store problemet. Se, vi har funnet på vår egen statistikk som viser at 99% av all terror har funnet på høyere ekstreme. Mm. Og de siste 12 bombene som du kan huske som var utført av islamister, det er fordi du er rasist at du husker det. Det som skjedde i Nice, eller det som skjedde i Paris, eller det som skjedde i Hamburg. Ikke sant? Alt det der er bare på grunn av det at du på en eller annen måte har den DNA-en, ikke sant? At du tenker på den måten. Og det tror jeg har møter virkeligheten i 2015. Kanskje man kan bruke et sånt gammelt et ordtak om bourbonerne, om at de kom til et vendepunkt og unnlot å vende. Og det gjorde Tyskland unnlot å vende. De bare bestemte seg for å begynne å annonsere hvem som er satt under overvåkning, som er jo, det er nesten sånn poetisk, for dette er jo som om Kafka selv skulle ha funnet det på. Liksom, hva slags samfunn ville komme på den ideen om at jeg kommer ikke til å sette deg i fengsel, jeg kommer ikke til å torturere deg i en kjeller, jeg kommer ikke til å ta fra deg jobben, i alle fall ikke offisielt. Det jeg kommer til å gjøre er at jeg kommer til å annonsere for hele verden at du nå er satt under overvåkning, så kan alle trekke sine egne konklusjoner. Hva slags land er det som finner på noe sånt? Det høres jo helt til, jeg visste ikke det. Det er jo alt som blir liksom beslektet, og du må jo også være sikkert registrert i de papirene til det, til den etterretningen der, vel, jeg tror. Med dine. Jeg er så forbannet renhårig, så jeg er ikke så veldig svett over de greiene der. Nei. Bortsett fra at jeg liksom, jeg må innrømme at det jeg har gjort under koronatiden, jeg kommer jo på Facebook som en i første kader, på grunn av at det startet jo på Harvard, og så gikk det til Princeton og Yale, og så kom Oxford og Cambridge inn, før det ble allment. Ja. Så jeg var en av de første som fikk Facebook-konto. Så jeg hadde jo liksom bilder tilbake til da jeg var ung og vakker, og jeg hadde en annen kjæreste enn den kona jeg har nå. Og jeg har nå slettet meg tilbake til tidenes morgen, så det er ingenting på min Facebook-konto som er eldre enn en uke gammel. Nei. Og det har å gjøre liksom med at vi lever i en kulturrevolusjon, og det tror jeg at du må bare ta innover deg. Og det er jo det som skremmer både Strauss og Günter Grass, er at de har sluppet løs en kulturrevolusjon som er totalt nihilistisk. Så det som kan være oppbyggelig og helt greit i dag, da, for eksempel jeg går på jakt, og at jeg har bilder av en fugl jeg har skutt, eller en elg jeg har skutt, det kan være karriereødeleggende til sommeren, ikke sant? Men ingen vet, ikke sant? Til sommeren så kan skiren være rasistisk. Mm. Liksom, til sommeren så kan det være klimaødeleggende å spise avokado. Hvem vet, ikke sant? Mm. Så du kan ikke ha noen fortid i denne verden. Ikke noen fortid som folk kan spore.